Den tar deg tilbake til start. Ja. Eller da, ved å holde den inne, så har du multitasking der, sånn. Ok. Så her på siden så er det plass for minikort, så utvendig port til SIM-kort. Ja. Det er en mikro-USB. Den så firkantet ut, men det er en vanlig mikro-USB. Det er korrekt. Og så er det litt hull i bunnen her, da. Så en 2,5 mm. Du kan kjøre både 2,5 mm og mikro-USB-lading. Så det er en kombinasjon. Ja, men det er jo kjekt, for da kan du lade samtidig som du ser innhold fra... Det kan du for eksempel da gjøre. Hurtigknapp til kamera, låstast, volymknapp, av og på, HDMI, det er så mye mini-HDMI, så er det 3,5 mm lyd. Ja, man kan jo også kjøre lyd via HDMI-utgangen. Hvis man ønsker det i stedet. Så man kan spille musikken enten via 3,5 eller via HDMI. Så foran her så er det frontkamera. Ja. Til videosamtaler. Riktig. Også den knappen som vi nevnte, så lille hullet der, eller mikrofonen da. Ja, det sitter flere mikrofoner her også som håndterer i forhold til lyd på videoopptak og også litt i forhold til støykanslering. Så, men i utgangspunktet så er det... hovedmikrofonen. Det er du ikke skal holde når du snakker. Og så er det på baksiden kamera. Ser ut som noen er for skyve på, men det er den ikke. Nei. Nei. Det gir jo litt mer plass til optikken da. Og så er det ikke sånn diode-blits, det er ordentlig blits. Det er en Xenon-blits, ja. Ja. Så er det her du har da mikrofon til kamera. En høytaler. En høytaler, ja. Kjennes jo veldig sånn solid og fin ut, da. Det er jo bygd i et egentlig helstøpt aluminiumsdeksel. Det er også laget sånn at i utgangspunktet så kan du få riper i dekselet bak her sånn, og skrape det av egentlig bare med fingeren. Bare sånn cellerettene. Ja. Så det er ganske spennende. Så i forhold til småriper og sånn, så kan man få bort det. I tillegg så er det et ripefritt, altså et ganske kraftig ripefritt glass i, spesielt i kameralinsa også, i og med at vi ikke har en dedikert et dedikert linsedeksel der. Ja. Det er også fordi at man ønsker å ha muligheten til å ta bilder så raskt som overhovedet mulig. 12 megapiksler, autofokus og Carl Zeiss. Så blir det beste kamera dere har laget, det? Det er det desidert råeste kamera vi har laget, og sannsynligvis noen andre mobilprodusenter noen gang har hatt en mobiltelefon. Og det er på høyde med de digitale kompaktkameraer vi ser ute i dag. Så det er en fantastisk kamera-videokvalitet på en oppe.